Men det gjelder om å ikke ha konfirmert den framom da. Ja, så har vi ikke helt om skoen i akkurat. Det er helt den han går. Det er noe med det, ja. Det var sikkert litt om å gjøre å sette han som sto fortast bakest, så det satt jogget på den framom. Ja. Eggevisjon. Det er nok eggevisjon, ja. Sier du... Bygde du på vangen, du, eller? Jeg ble født på vangen, jeg. Født? 38. Jaha. Da bygde jeg der til 45. Ja. Det er bare sånn at leksfikken. Ja. Kom vi tilbake i 52-53. Hit? Ja, for Karin får jo til Steinkjær, men før han fikk det noe skikkelig plass å bo der, så bodde resten av familien på vangen. Jaha. Så jeg har gått litt på skolen her, tror du? Ja, ja. Ja, jeg gikk jo et hvert år på sammenskolen her. Jaha, det var ikke ferdig igjen, jo. Det var bare så vidt bygd. Vi har fyr for lite grås, snart. Ja. Naboen din og sette igjen på kulten at hun ikke kan ta. Gjør du med heien? Ja. Det var bare litt dårlig, men. Jeg har lest noe fra Leksvika, der har de noe som heter Dubbein. Jaha, er det ikke større som sten? Nei, det var ko, tror jeg, og så sånn. De var støpte, tror jeg. Jaha. Men det var noe spesielt, da. Noen ekspert på å bruke henne og henne. Her. Da var det ofte de slo tommeren oppi når de holdt på sånn. De var noe mest... Noen sånne stilstudier der. Det er jo den måten jeg har lært å hente på. Heldig. Jeg er litt annerledes, du ser det. Ja, jeg er det. Det var sikkert forskjellige måter å... Da tror vi det blir bra. Men det virker jo som at det er bra å kvasse joa de her. Ja. Når du ser på... Ja, men denne er en skikkelig bra... Denne er en som er hynne oppi henne. Han heller seg kvass. Ja, det, ja. Jeg fant meg når jeg satt på henne. Ja, henne. Han er nesten litt brukt. Jeg fant... Det sto en joa nede i kjelleren henne. Hvorfor? Men Orve er så dårlig, så tog jeg og bytta. Så tog jeg det på en Orve i stedet. Ikke Orve-plassen. Denne jeg har fått gjort som Gunnarsson. Jeg har i gammelt sånt, men kopiert. Det er håndversk her, altså. Jeg tror seg fyrre. Ja. Det var jo ikke ferdig med skoene, da. Det er jo om å passe seg, da, som sagt. Åh, nå ble det ikke våt, ja.
Så jeg får med en... Det er nok. Får med en strandbugger. Får med en veteran. Ja. Grøten var det når jeg først heldte her. Hvordan var grøten? Og kjempegod. Det var nok da. Ja, det var akkurat passet. Ja, det var det. Jeg har løst på mer hvis jeg ville hjemme, men det er bra at det er noen som passer. Jeg tror det var akkurat passet. Ja, så har jeg litt av austea. Ja. Det er noe tegn på at grøten er god. Ja, men... Det er ingen som har skrytt at den er laget fra båten, eller? Ja. Og Leif, han vet vel litt om sånn kvalitet, du som har drevet med meierivirksomhet. Da du holdt på liksom å få rundt og laget dem rømgraut på meieriet da? Nei, jeg tror ikke noe. Nei. Nå var det bare datt i den tid. Ja. Du var vel av den tids sjefa du i meieribruket når du for rundt som kontrollassistent. Sjefa, ja. Det var ikke noe bæren og småteri når han kom til gård. Hørte det du? Hva? Du gjorde det, sa du? Nei, det var ikke sånn. Det kommer jo på. Det kommer slepere, hva? Jeg heter slepere, du, ja. Slepere på TV, da. Ja, ja. Ja, det er jo en stedet på Nordøy. Ja, det er jo en stedet på Nordøy. Ja, det er jo en nøye om det, kan jeg gjøre det mye som snu seg det. Man må ha stor bok til skavekroppen, vet du. Jeg tror du må demonstrere en par staurer. Ja, jeg tror at det var ganske kjeft. Vi har jo prøvd det før, vet du. Vi hersker jo, jeg hersker vi. Men hvis du ser godt på... Så. Den leia vil han snu seg en gang igjen. Jeg vet ikke neste gang, jeg tror. Nei, det er ikke sikkert det. Jeg vil ha snurret. Ja, jo. Jeg har snurret seg den. Det blir litt snurr på. Hvor høyt legger du den? Jeg kan ikke legge den noe høyt, nei, for graset er litt... Graset er litt kort, så det får... Ja, jeg skal prøve. Åja, skal jeg prøve nå? Ja, prøve. Så du kommer sånn i knehøyt? Ja. Kan gjøre litt lenger enn knehøyt. Jeg skal spørre... Nei, men det er ikke så farlig om at... Har du bodd i Malm? Ja, jeg har bodd 2 år i Malm. Du gjorde det, ja. 53-55. Og så? Nei, jeg gikk på realskolen. Stå på hennes siden. Jeg husker ikke det, men jeg er fra morgenen. Skal jeg bli strekk nå, altså? Ja. Det er derfor du mente at du hørte Gunnar. Ja. Nei, da, jeg har bodd på hybel der og gikk på realskolen fra 15 år. Og så drar jeg så bretter. Da var det litt opprørt, det. Ja. Så, heller ikke. Ja, det er historielaget, vet du, som blir fest, og da må du ha vært med alt sånt. Det er Per. Brukte han gaffel i gamle dager? Ja, men hvor lenge er det, sier han? Ja, det er spørsmålet. Hvor lenge er det? En Ole Petter Storene brukte av gaffel. Hva tid begynte man å bruke det? Ja, men det finnes jo noen 3 gaffler, noen sånn 2 tinger og sånn, men jeg vet ikke om de brukte det på høy. Jeg tror du det er drøkt å se at de finnes hen nå, ja. Det er jo ikke på svigen. Det er jo ikke på med hånden, ja. Det var ikke så veldig mye gaffelbrukende på lopperen, ja. Men det ble mer og mer ordentlig. Vi lette når vi kom på andre tråden. Framstær igjen går. Nei! Ja, vel. Jeg får det på det. Fine, det er mye lettere med hengeren. Men se om det er mye vi gjør det. Vi gjør det enda bedre. Jeg bare stakk opp en rett ned i. Ja. Her. Ja. Ja.
så kan de fortsette lenger opp nå. Da. Det blir... Det er en tarpar, vet du. Nå, hvordan synes du det går da? Er læresveien går det bra? Ja, men det blir ikke så verst. Nei, det skal være til da, trening. Nå hittet de vel ikke strengingen fordi de gikk av da, i gamle dager. Ikke. Så det blir vel en del skjøta og paskast med. Det blir det, da skal du brekke seg, ja. Gjorde du det? Kan bort på kålen her nå, jeg. Hæ? Kan bort på kålen her nå. Ja, det kan du gå på. Ja. Jeg får ikke det. Det er lukt jeg bruker. Skulle du satt kneet bort på den her? Ja, det var bare om at... Men det lettere å bære kneet. Var det kortere i fotene enn som tok over? Så... Ja, det stemmer kanskje. Ja. Vi tog litt hensyn til høyre nå, ja. Ja. Da håper jeg at ikke vinden tar alt for hardt tak i dette systemet mitt. Så det blir veldig sunt. Så det har han fram på enda, at du får noe litt SUS-tid. Neida, det skal bli bra. Ja, det blir det. Ja. Er det liksom lederen i laget som sitter her? Ja, de kaller den det. Ja. Mm. Og hva er det her for noe som jeg er på nå? Nå er du på en... Åpen dag kaller vi det i Øverstorenje. Henne er Bygdamuseet vårt, som Verran historie- og museumslag har ansvaret for å holde i hevd. Ja, det er et fast opplegg vi har hatt det hvert år. Du må se på 80-tallet, 1980-tallet. Og vi har vekstet litt om å ha den i nøste som vi har nede med sjøen, eller henne, men vi kommer til at henne er den likas plass. Ja, er det lenge siden at det var bosetting i gammelhuset her da? Da tror jeg nesten jeg må be om litt hjelp, men det siste han flyttet vel hen ifra på, ja, så vidt ut på 80-tallet vil jeg tro. For det nye huset, det grøten ble servert, det er jo et 50-tallshus som da Torun Stavrum har fått ansvaret for å holde i hevd og drive som et 50-tallsmuseum. Så det var noe det siste huset som ble bygd hen, og som familien Langnes bodde i. Det er en gammel huset, som er en ekte husmannsbygning med fjøs og stu i ett. Det er jo langt gamlere. I alle fall langt tilbake på 1800-tallet. Så de bodde jo der inntil at de flyttet inn i nyhuset, som var ferdig da tidlig på 50-tallet. Og her er alt gammelt utstyr og intakt. Mye ut av det som var henne og ble brukt, henne er noe henne fortsatt. Så gir det jo kommet til litt grann selvsagt. For museet får noe gava ifra fjern og nær til ting som folk synes hører hjemme. Så veldig mye av det som er en i dag er jo sånt som var på en sånn husbandsplass og ble brukt. Og rømgraut og hørsing og jåslott, det er vanlig. På Bygdadagene har vi hatt det som en tradisjon å selge rømgraut og
Vistå, Jårslott og Hersing, og der får alle prøve seg å hjelpe til. Gjespinna var det? De som har lyst. Er det noe spesielt inn i som en trenger? Ja, vi mangler jo mange år. Neida, men nå står du ved handfenna. Ja. Og hvordan funker den da? Jo, det er jo en vanlig kvennsten, bare ikke så stor som den som de som var i bekka kvenni. Og den er opplagret over i treplat, en trekopp. Og så slapp den jo kongen ned i hølet i metten og tro. Og så røver jo da konget utom steen her, noen kon. Det er vel en mekanisme konget, tror jeg. Den ser jeg ut at det går an å få ut konget. Ja, og så er det jo et eller annet hen som regulerer hvor kjett det hen steinene legger. Således at det er om man skal ha fint eller grovt mjøl, det da. Ja. Det må jo være litt kjent. Ja. Eller så blir det finmelig og tungt å dra. Den her øfsten, han står jo da på en aksling, han som går helt igjennom, og som du regulerer litt grann med den mekanismen. Er det en kvennstein som er tid til fjellig, eller en? Ja, han... Det er nok en naturstein, jo. Ja, men de høgde dem jo ut, vet du, ifra berget. Ja. Satt og pekka med meisel og hommor til de fikk det både rett fasongen og størrelser. Så de var jo avhengig av at det var fjell uten sprekka. For å få det til steina som hold. Redskapen, han er nå ifra ja, er... mange tidsaldre, egentlig da. Men vi vil nå både litt skomaker, utstyr. Ja, for han... Du vet, det var noe vanlig både å logge til skoene og lappe dem. Henne er jo da en lest som en brukte å formulere omkring når en skulle sy sko. Så et skikkelig øskar? Et skikkelig øskar, ja. Øskaret var noe som en logo til baken på rotstokka på Tellom, det. Det var sånn passelig part og kunne brukes til noe som skulle slites. Ja, for det er jo et stykk. Det er et stykk, ja. At det går til, det sprytter litt, men det hyller seg bra. Og noen ganger laget de noe større også, så de kunne bruke begge hendene på, da. Det tror jeg. Ja. Var den de hivet kong med når de... De hivet det bortover i gulvet når de skulle skjæle ifra snarpa, ja. Ja. På helmen. Og det likas kong jeg for langst. Ja. Det var noe med det. Og det her er det fra salt, er det? I saltbøn, ja. Ja. Den lå dem ned, så kjøttet og saltet. Det er her fra Thun skole, ja. Og jeg har snakket med Ingebjørg Øre, tante mi da levd. Ja. At hun, sånn inn rundt 1910, var med faren sin til Tua. For han var liksom pendlet dit, han, og bodde der en vekka og hadde skole. Jaha, jaha. Og da kokte han potetåten. Jaha. Fortell da. Ja. Ja. Så ungene måtte vel lese at det er tidlig. Ja, jeg tror det er... Ja.
Det ble stilt noe krav, ja. Ja, det ble nok. Han står noen annen sammen, men jeg ser ikke henne. Kanskje. Bare han strøk. Ja, det står kanoner enda. Du er litt smart. Jeg er litt spent på hvordan det blir. Men nå tror jeg det skjer. Lyre er noe vi kommer til å oppleve. Det er en søtlem og skjulig. Det kan det bli igjen i morges. Det er helt nok. Det er nok bru over Rammershalsen. Ikke sløsning på filmen, for jeg kan fjerne hvis det er vil. Hvor skrøpt du synes det da? Det er en stor person. Jeg synes det også. Det kan ikke være noe fart i skyen med. Nye fotoapparat. Ja, det var jo så leie liksom til historielaget igjen da. Og jeg ordnet at det er en 50-talshus da. Så det går an å leie seg på ovnen. Det er mye to akkurat. Nei da, men det er klart det hvis du tenker. Det er noe bare for oss egentlig da. Ja, han har holdt den, ja. Ja, og jeg flere nå rundt her gråter vi alt da. Ja, men det er jo en stor jobb, bare det. Særlig, for det blir jo fort av buskapet sitt en til gråse. Fort, det gamle folk, det gror igjen. Flammer vi løkse litt, og jeg søger lite. Men nå begynner jeg å dempe seg litt langt. Det var nesten til en måte kløpt, og jeg vekk av sin greie å holde gråsen i alt. Ja, jeg fikk beskjed om at jeg skulle kløpt det. Ja, men det var jo derfor at jeg fikk beskjed så ofte var at jeg ikke kløpt noe særlig. Men... Jeg driver. Dere kan jo ikke være rett måte å gjøre på Jarl. Det går an, det er stille stødig, vet du, så går an. Har du hatt buss? Vannpusten til å ha. Nei, sånne ting tar at jeg har trampet ham gjennom meg, vet du. Han har nok buss. Du gjør det rett stående fast, ja. Han har vært litt stødig da. Ja, ja. Han skal holde ned om det, ja. Jeg tror de er farligste. Ja, det skjer noe. Du skjer noe. Jeg tar ikke sjansen på det. Jeg går på sylta med en kjell. Jeg var god til når jeg var unge. Vi skal få den til å fotografere. Jeg risikerer ikke med benbrud.